Bare noen minutter utenfor Notodden ligger det en bygd som heter Lysleira. Her er det mange fine fiskevann og masse natur. Mange reiser til Lysleira for å fiske og for å gå i skogen. Helge Sanni og Tore Selbo er med i noe som heter Notodden jeger og fisk. Og de har gjort mye for at det skal være fisk i vannet her i Lysleira-marka. Staven her, som han setter ned i vannet. Med oss på turen hadde vi utenlandske studenter fra høyskolen, så da måtte vi snakke engelsk. The fishes are in the river now. Denne dagen skulle vi bli med på en litt spesiell fisketur til Dorstul. Ørreten trenger rennende vann for å legge eggene sine. Men det er ikke så mange vann her i Lysleira-marka som har bekker som ørreten trenger for å formere seg. Da må Helge og Tore og de andre i Notodden jeger og fisk gå i bekkene for å fange fisk, slik at de kan flytte dem til de vannene der fisken ikke klarer å formere seg. Det var en slik fisketur vi skulle få være med på. Er noen igjen hold av dere? I tilfelle. For at vi ikke skulle skade fisken, fisket vi ikke med stang eller garn. Vi måtte bruke et rørt strømapparat for å fange fisken. Oi! Hva var det? Der. Oi, den var stor! Wow. Det var tjukk med den! Oh. Wow! Når fisken blir truffet av strømmen, blir den helt stiv og besvimer. Men etter noen minutter våkner den, og da er den helt fin igjen. Hver høst svømmer horeten opp i bekken og legger eggene sine. Når horeten har lagt eggene, kommer hannørreten og spruter melken sin på eggene. Og da er de befruktet. Det var veldig morsomt å være med Helge og Tore på fisketuren. Ingen av oss hadde vært med på en sånn fisketur før. Det var morsomt også fordi Helge visste hvor fisken gjemmer seg, så da blir det lettere for oss å fange flere fisk. Svømme forsiktig oppi der. Klarer du det? Der går det, ja. Når vi hadde fanget over 140 fisker, kjørte vi opp til Eilslikjøen. Vi måtte gå 500 meter for å komme helt fram. Vi måtte ikke søle ut vannet til fisken, så vi måtte være forsiktige så det ikke gikk galt. Her slapp vi ut fisken i vannet, så de kan vokse seg store og feite. Ja, den der, den er svær. Her får kanskje fiskene nye venner og et nytt hjem også. Vi må bare helle dem ut, Marie. Og hvis du reiser til Elgslikjøen for å fiske, kanskje du en dag får en av disse fiskene på kroken og havner på middagsbordet ditt. Det var det.